Det ikke på så alt for mange områder innenfor samfunnet vi må kjempe en hard kamp med Albania, men når det gjelder togsituasjonen, så vi har en knepen seier foran de per i dag. I 2009 så hadde togene 1250 forsinkelsestimer bare rundt Oslo, og 300 av disse skyldte feilmeldinger. Totalt i Norge var det 1920 forsinkelsestimer bare i desember. Bondevik II-regjeringen gikk av i 2005 og etterlot seg en jernbane på bedringens vei. Punktligheten hadde økt i perioden og var på godt over 90%. Bevilgningene hadde også økt i perioden, og omstillingen av Jernbaneverket var underveis. Bransjen forberedte seg på en konkurranseutsetting av vedlikeholdsoppgavene som ville gjøre Jernbaneverket bedre i bestillerrollen og sørge for et bedre kundefokus. Stoltenberg-regjeringen brukte nøyaktig 2 uker på å stikke kjepper i hjulene på denne omstillingen. I løpet av 14 dager så fikk samferdselsministeren stanset omstillingen midt i prosessen. Dermed uteble gevinstene ved omstillingen, og bevilgningene til omstillingen ble kuttet, og Jernbaneverkets muligheter til å fortsette som før var kraftig svekket på grunn av viktig kompetanse nå var borte. Kursskiftet ble foretatt i hui og hast, uten utredning, uten analyse, og var etter Høyres syn helt uforsvarlig. Samferdselsministeren burde egentlig be togpassasjerene om unnskyldning for at regjeringen ikke tok seg tida til å sjekke konsekvensene av å gjennomføre Soria Moria-erklæring og stanse den pågående omstillingen. Det gis heller ingen faglig begrunnelse i budsjettproposisjonen til Stortinget. Der står det bare at regjeringen mener at oppgaver som avgjørende for driftsstabilitet og sikkerhet i jernbanenettet må drives i regi av Jernbaneverket. Dette, kan vel sies å være grundig motbevist etter de siste måneders togkaos. Togkaos overskrifter som selger godt på Østlandet og i Akersgata, så har man fått med seg den situasjonen vi har i dag. Tusenvis av pendlere opplever et tilbud som ikke fungerer som det skal. Togene overfylt, de går ikke i rute, og noen ganger dukker ikke toget opp i det hele tatt. Men det ikke bare i øst at kaoset herjer. Bergensbanen, som nå over 100 år gammel, har feiret noen tvilsomme høydepunkter i løpet av den siste perioden av sin lange og stolte tradisjon. Tall gjennom den siste tida viser at Bergen og i andre sammenhenger enn fotball ligger under den røde streken. Oversikten over punktligheten på banen viser at vi i perioder versting i landet. Men for å gjøre det klart, så ikke dette en posisjon hverken på fotballbanen eller i jernbanen, noe vi vil beholde. Derfor ser Høyre optimistisk på fremtiden til jernbanen, men da kreves det klare grep fra dagens sittende regjering. Hver regjering, uavhengig av partifarge, har i de siste årene kunnet skryte av at de har bevilget mer penger enn noen gang til alle mulige formål. Når man derimot ser på hva man har fått ut av disse bevilgnede midlene, så det grunn til å stille seg spørsmål. Modernisering og nytenkning muligens ikke det som mange assosierer med dagens rødgrønne regjering, men det det som dagens togpassasjerer faktisk trenger. I 1952 så avfeide daværende samferdselsminister Jørgen Jakobsen, i likhet med representanten Godskesen, planene og tanken og ideen om høyhastighetstog i Norge. Nå, 58 år senere, utredes nå høyhastighet på flere strekninger, og Høyre vi ønsker velkommen utredningene og ser fram til å ta en diskusjon om høyhastighet som forankret i realiteter. Bergensbanen koster, som tidligere nevnt, vel og godt et helt statsbudsjett og la grunnlaget for en ny og bedre form for kommunikasjon mellom øst og vest. Selv om vi i dag har en krevende situasjon på dagens eksisterende tilbud og struktur, så må ikke dette sette skylapper foran gode og visjonære tanker. For å oppsummere, kjære hvis vi skal opp i eliteserien i togsektoren, trenger vi handlekraft og visjoner. Vi må ha mer vedlikehold, vi må ha mer modernisering,
Vi må ha mer konkurranse, og vi må tørre å ha visjoner for et jernbanetilbud og 100 år frem i tid.